Helsefagarbeiderens ansvar og rolle innen legemiddelhåndtering. Å håndtere legemidler krever kompetanse. Helse- og omsorgsdirektoratet kunngjorde nye forskrifter for legemiddelhåndtering 1.5.2008. Forskriftene angående legemiddelhåndtering er omfattende. Her skal vi kort gå gjennom de viktigste punktene. Virksomhetsleder skal tilse at personalet har tilstrekkelig kompetanse til å håndtere legemidler. Gi en skriftlig bestemmelse om hvem som kan håndtere legemidler. Formulere skriftlige prosedyrer for legemiddelhåndtering og gjøre dem kjent blant personalet. Sørge for at personell får nødvendig opplæring innen legemiddelhåndtering. Legen er den fagpersonen som ut fra sin kompetanse bestemmer hvilken type legemiddel pasienten skal ha. Type legemiddel og dosering skal nedtegnes i pasientens journal og andre dokumentasjonssystemer. Sykepleier og vernepleier har kompetanse til å håndtere, dele ut og gi legemidlene. Helsefagarbeideren har kompetanse til å dele ut legemidler dersom virksomhetsleder har tillatt det og opplæring er gitt. Opplæring gis ofte som et kurs, og kursprøven må bestås. Helsefagarbeideren skal observere virkning og eventuelle bivirkninger av legemidler og rapportere dette. For å kunne observere virkning og eventuelle bivirkninger må helsefagarbeideren kjenne til hvilke legemidler pasienten benytter. Det finnes utallige legemidler på markedet, og det er ikke mulig å ha detaljert kjennskap til alle typene. Legemidlenes virkning og mulige bivirkninger er beskrevet i Legemiddelhåndboken og Felleskatalogen. Hva er legemidler? Legemidler er stoffer som brukes for å Helbrede sykdom, f.eks. antibiotika Lindre plager, f.eks. smertestillende Behandle sykdom, f.eks. For insulin Forebygge sykdom, f.eks. For vaksiner Påvise sykdom, f.eks. røntgenkontrastmidler Endre kroppsfunksjoner, f.eks. p-piller Legemidler inndeles i reseptpliktige og ikke-reseptpliktige legemidler. Lege, tannlege og veterinær har kompetanse til å skrive ut resepter. Hvordan virker legemidler? Systemisk virkning. Legemidlet virker på hele kroppen. Eksempel er legemidler som gis i tabletter, og som sprøyter. Lokal virkning. Legemidlet tilføres direkte til det stedet det er ment å virke. F.eks. øyedråper og nesespray. Bivirkning. Dette er en uønsket virkning av et legemiddel. For eksempel kan noen få utslett, kvalme og oppkast av antibiotika. Interaksjon ordet brukes når et legemiddel opphever eller forsterker virkningen av et annet medikament. Det finnes mange typer legemidler. Tabletter. Øyedråper. Nesedråper. Miksturer og siruper. Salver, kremer, linimenter og oljer, plaster, inhalasjonspreparater, injeksjoner og infusjoner.